Så er det sånn, da smyger vi oss langs Bryggekatten her. Det er veldig streeten som vi gjorde nå. Da det, alle må være litt halvtime, eller? Ja. Nå jeg helt I ytterkanten av hva kroppen min tåler. Lost you train surfing in pursuit of a better world. Tired of being overlooked. Rather look that as a crook. Følg med her da. Hei alle sammen. Bernt Lohr I Hooked TV. Vi står et eller annet sted I Askeland. Askeland. Herlig. Jeg står her sammen med Martin Ellingsen. Og hva gjør vi her? Nei, Gud hjelpe, spør meg. Aner ikke. Vi får være rundt og kikke litt, se om vi finner en eller annen fisk. Fiske, straffe noe ørret kanskje, flyndre eller to, eller vi får se. Ja, gå og kikke litt langs bryggene. Det jo sånn. Det jo sånn vi gjør når vi var barn, vet du. Ja. Så nå tenkte vi, nå skal vi gjennom. Var du ute sånn I titida på kvelden og fisket da du var barn? Ja, men ikke drakk meg full, så var jeg det. Når du var barn? Ja. Martin hadde jo litt spesiell oppvekst, tydeligvis. For oss andre som hverken var fulle eller ute og fisket klokka 10, så det altså et bryggeanlegg bak her. Ja. Og der det yrere av folkeliv, eller fiskeliv? Ja, det varierer litt, men som regel så det litt, det går litt kjøret sånn inn langs med lyd. Svære, sånn. Feite! Bygge, sånn fy! Vi snakker shit. Flere hundre og flere gram. Det flere sånn. Hundre gram? Ja, vanvittig. Neida, det kommer litt fisk innimellom de her bryggeanleggene, ja. Og det jo sånn der, det jo en liten skatt vi har inne I byen her. Da. Så vi må jo prøve å få lurt dem på. Da. Fantastisk! Så I stedet for å dra langt til fjells og fiske eller ut på sjøen og sånn, så kan du bare... Dette jo bakgården vår. Her bakgården? Yes. Altså, 400 meter bak kameramannen, Christian, hei, så liksom Holmen Storsenter, eller hva Visst. Det heter. Så der går vi inn og drikker kaffe, og så stikker vi ned her og lufter stangen. Som enkelt kan gjøres. Ja, det helt vi prater litt om utstyret litt etterpå, men la oss gå og se hva vi får til. Ja, vi gjør. Perfekt. Så en flyndre her I sted, så tenkte vi for å prøve å straffe den litt. Ja. Så her rigget bare med noe helt enkelt. Bare en liten jigg. Prøve å fiske med så lett jigg som mulig. Det. Og litt deilig gulp, det elsker de. Så det ja, så bør være en bankers. Et lite, hva det for noe? 5 grams blyue? Ja, 3,5 tror jeg. Ja. Ja. Så en liten enkel tynn krok og litt sånn deilig godlukt. That's it, altså. Ja. Det super simpel stuff. Less is more. Fy flatt. Keep it simple. Let's go. Ja. Hei. Her er vi nødt til. Lille jævelen. Skal vi se om vi får den på, eller? Dette liker det, vet du. Ja. Oh. Takk. Se. Kom igjen. Kom igjen. Han digger dette, vet du. Se her. Kom igjen. Kom igjen. Det ser ut som om han blir irritert på deg. Fucker! Da har han halen. Da. Ja da! Kult, ass! Det langt. Se på den der søte lille da. En liten søte en da. Det faktisk rødspette. Ja. Eller det en hybrid? Nei, det rødspette. Han har bare glemt prikka hjemme. Ja, han tok prikkene på siden av det. Ja. Det fantastisk, okay. Så morsomt. Ja. Ja. Jævlig bra! Har vi gang? Jeg har et spørsmål som sikkert mange lurer på. Ja. En lua di. Ja! Hva faen det du har på hodet? Jeg har en Marius-lue. Den dritfin. Det er en nye hotte. Bare stå og smil, du.
med tomat. Har du ikke testet det noen gang? Det er dødsgodt. Hvilken kjærlighetsfilm er det dere spiller i? Love in the Moonlight. Ja. Han hekta hjertet mitt. Nå går den. Ja, du må ikke lyse på. Du må ikke lyse på den, det det som helt enkelt. Kjør på infrarød. Så sikker. Men da vet jeg at vi må kjøre, du må kjøre infrarød på den der, de ørettene. Jeg skylder på Kristian, jeg da. Ja, ja, det det beste. Jævla mye. Bastard! Fy faen. Den er slutt her, vet du. Det beste alt, vet du, det ikke fiskegarantier heller, selv om du har tatt opp en fisk. Det fisk, det der? Det der fisk. Hæ? Må ha fisk, det da. Bare den er død. Fiske på en damn torsk? Er det en torsk i det hele tatt da? Nei. Hva faen er det der for? Det er jo fint nå på siden. Det ja, hva det, er det for? Det er fisk. Det er fisk. Alle kommer til å være enige etter å sette klipp her. Det var jo ikke mye liv inn. Det er ikke noe hode på den, er det der? Prøv kroken da. Problemet er med jigg, vet du, og jævla kroken er oppover. Okay. Ja, det er det dummeste. Det er faktisk det dummeste jeg har vært med på. Herregud. Å, oh, det ble fet i GoPro. Ja, faktisk, det var jo liv i meg. Du vet aldri hva som skjer. Jævlig fett! Det er det dummeste. Åh. Jesus, er det mulig. Ja, ja. Vi ser om vi får noe på, eller? Håv er jo for pingler som vanlig. Fisk i kjeften, da. Det er varmt. Du ser, her har du jo alle de der parasittene. Det er full av parasitter. Er det en dum ting? Det er typisk Oslofjorden. Det er noen stamfisk i Oslofjorden. De er full av parasitter. Også, men er det ikke også litt sånn når det blir kaldere, Martin? Så blir fisken mye roligere. Står ofte på bunn, og da... Det er i hvert fall sånn på gjedda. Mm. Det er kanskje tagg. Som... Du, ja, men altså, ja, dette her var jo egentlig eksepsjonelt. Det er ikke sted, jeg må si det. Det var ikke normen, liksom. Nei, dette var ikke normen, altså. Ja, tjukk og fin, da. Åh, kom igjen. Jeg gjør sånn. Off you goes. Ja, ja. Fantastisk! Du fanget en sovende torsk. Ja, det er aldri jeg måtte vekke fra de døde. Yes. Alright. Alright. Yeah. Dette var det. Dette var det. Jaha. Det var jo litt action innimellom. Litt action ble det. Vi fikk et par fisk. Vi fikk en flyndre. Vi fikk en torsk. Og så har vi mistet... Faktisk sjørett. Faktisk sjørett. Så det var nesten trekløver, liksom. Nesten Grand Slam'en. Ja. Takk for at du var med å se på bryggefiske. Og vær så snill og hjelp oss å kunne fortsatt levere gratis fiskefilmer. Trykk på abonner-knappen eller subscribe der oppe eller under. Det hjelper oss veldig mye. Håper du har hatt det bra, og så sees vi veldig snart med en ny video. Tjubing! Tjubing! Hey!